Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Hallo alle sammen! Velkommen tilbake! Ja, god, takk for det. God morgen, folkens! Hella! Det for tidlig enda. Har du ikke fått deg nok kaffe enda nå? Nei. Oh, jo, det går bra. Jeg så kanin i og Nils her. Nei, legg unna kaffen, men! Jeg er sånn sur og grett i dag, så jeg kan enda du kommer bjeffig fra meg hvis det ikke alt går som det skal. Så du er snill, du? Ja, Nils hadde kaffe. Ja, da får han der få i seg kaffe først, før vi får begynt med noe ekstra, tror jeg. Neida, jeg skal bare bort i traktoren med litt til meg, slekk. Og så må stakkars Øyvind med få litt kaffe inn i traktoren her. Ja, det er fint. Slekk, du er så god. Takk. Men nå er tom for kaffe å gjøre, Nils, så du må fikse dette der. Dette går ikke an. Ja, da får jeg sette på det etterpå. Ja, i dag så skal vi få frakta at det er utstyret her vekk fra gården. Det skal bli gutt. Ja, det skal bli veldig gutt, fordi det er for jævla, de har ikke gjort jobben sin. Nei, ikke akkurat. Nei, og det var litt irritabelt for oss. For det vil jo da bli, på vår sted vil det bli ekstra arbeid. Ja, men, nå skal det sies, nå var vi rundt litt ellers på jorden, i hvert fall akkurat rundt her og så, og vi har jo ikke sett noe mer enda. Nei, vi har ikke det. Så vi håper vi har funnet alt. Få håpe det. Nei, men hva er det da? Skal vi ta oss og prøve å få begynt å koble på utstyr og få det vekk? Det er vel bedre å komme i gang, skjønner jeg. Hvem tenker med seg koa? Jeg skal ta med den der den vranghengeren, som vi kaller den. Ja, den. Hekt på den først, så skal jeg hekte på den der raka bort der, og den der møkkengeren i. Ja, men det er helt i orden. Da får jeg ta det, så blir det, du. Ja. Du må klare å rygge seg innpå her, da, ut av å ta med seg alt mulig annet. Åh, hva gutt med kaffe. Ja, jeg har kaffe i traktoren, ja, så det går fint, da. Sånn. Og så. Ja, men så, da får de ta med denne her, da. Så er det, ja. Åh. Så trekker du med den, ja, og så trekker jeg. Åh, dette skal bli... Jeg kan jo ikke ha hatt store traktorene her før, da. Nei, men jeg lurer på om ikke en av gården har vært mindre, ja, altså. Det kan jo hende, for du ser jo på reiskapen som har funnet, så det er jo ikke akkurat stordrift dette her. Nei, forsøk først den drikken skal jeg ligge bak. Lurt meg forbi, ja. Nå har jeg litt kontroll på drikken. Åh, jaså? Ja, men la noen være optimist i dag, da. Du, Mats. Yes, sir. Nå må du veie dine ord, vet du. Har du vekt? Ja. Ja, det er bra. Får jeg låne den etterpå, skrev Vegard ei. Ja, det er bra. Det var stemmende bra. Hvor er vektgrensa di, forresten? Nei, den har jeg ikke bestemt meg for det helt enda. Og den er litt flytende. Den er litt flytende, ja. Helt korrekt. Åh, kjenner du noe der? Nei, kjør. Det slenger meg bare på, jeg, også. Men, er det noen som de kanskje har fått med deg hvor vi skulle sette den? Jeg vet, vi skulle ned på butikken med dette her, men... Jeg tror jo... Vi skal sette deg opp på der opp mot brukt avdelingen der. Brukt, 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 er det bak her det, kanskje?
Jeg skal du bruke Håper du ser blinklyset mitt, Mils? Nei, jeg gjør faktisk ikke det. Funket ikke på hengeren. Jo, tror du, men det er litt så langt nede, vet du. Tror du bare skal bare prøve å plassere det sånn noen lunde, slik at han kunne kikke, han selgeren kunne kikke litt på det senere i dag. Enda når han kom at faen av hvis det ikke er, skjønt det. Aha. Hvor skal vi sette denne hengeren her nå? Jeg tror om jeg setter den bare bak den der som står der. Hvis ikke... Oi, det er ikke så lett å plassere. Og flytta meg vekk herifra, tror jeg. Det gjør det. Denne hengeren jeg kjører med, den er... rett og slett vond å rygge med, vet du? Jep, så nå skal folket få se Nils sine fantastiske ryggegenskaper. Må du ikke bli nervøs? Selv om det er mange som ser på at du skal rygge. Det går. Alle følger med på hvor minste detalj du gjør, vet du. Tenk på det. Jeg svarer å se på deg. Kom igjen. Du kan egentlig begynne å finne noe annet utstyr, Mats. Ja vel. Greit. Jeg skal ikke ha... Ikke ha publikum, nei. I hvert fall ikke likadant. Hvorfor skal vi ha, forresten? Nei, skal vi se hva vi trenger nå? Vi trenger jo skurtreskeren. Ja, for ja. Det er faktisk pratet med han selger om. Den skulle stå på fremsiden her en annen stand, skjønte jeg? Ja, ok. Men da må vi jo... En må jo da bli kjørt ned, så vi får den opp. Er det så for meg at du setter traktoren vår, sør? Ja, det er å gå igjen. Ja, her står den faktisk. Det var ikke noe morsomt. Nå var denne her tulling. Men hva er det så? Jeg mener vi skulle få låne en henger enn to med, ser du? Ja. Jeg tenker meg som står her, liksom. Ja, ta med deg, du. Da må heller han be om tilgivelse enn tillatelse, tror jeg. Ja. Der var ikke noe Nils, kan du parker inn i der? Ja. Det tenkte du vel, datte. Ja, da nå følte jeg meg ganske snill, altså rydda plass. Ikke bare også parkeren vil si at den der andre henger så står ved kanten der, da? Jo, jeg tror jeg blir tøyd av det, for denne her hengeren her, den var ikke morsom å rygge med. Få kjøpt litt lenger frem. Skal bli. Ta en sving, bare du, så ordner jeg meg der. Du får flytta rundt, du, så jeg får... Ja. Også. Maken til kjøring. Rundt og rundt, rundt og rundt. Ja. Det er litt artig å kjøre litt rundt og rundt. Ja. Skal jeg ta med treskar opp at det, da? Ja. Jeg vil jo kjøre treskar. Jeg kan kjøre treskar, det. Ja, men det er fint. Men da tek du med deg kløpebordet opp, du, da. Ja. Er det kult å få det ikke med deg selv, da? Tenker vi skal ikke ha med sånn henger til igjen, etter noe, da? Trenger vel ikke akkurat det foreløpigt. Men nå skulle hatt du seg herv. Ja. Men noe slekt da, det stod jo flere oppe her. Ja, herv ja. Det må vi jo tenke på. Vi skal prøves med her da. Ja. Nei, men det blir jo fritt valg for øverste hylle. Ja, prøven er borte stedet. Hvem du tenker på? Det er Carrier. Herven. Jeg går for det største. Jeg må prøve. Ja, nei, nå tenker vi den. Helt korrekt. Vi leker ikke i butikk her. Nei, vi må jo hente litt mer etter kort med. Oi. Ja, ja. Her skjedde det noe. Du synes dette var lurt, eller? Nei, jeg vet ikke hva som skjedde. Plutselig var jeg der da, og jeg var på tur ned nesten like med massen hos Mats, og sånn, hei! Sikkert noe tull i systemet. Nei du... Nei, men skal vi rase opp alt så lenge med da, så... Gjem du ruslandet?
Altså, han går ikke. Det ser ut som at denne vil gå ganske greit oppåt. Men jeg tror at jeg vil ligge først oppåt med denne. Ja, derfor tenkte jeg hvis vi reiste da, vet du, så kunne vi plassere litt, og så... Så da må vi klare å vente på deg. Nei, men nå er jeg... Da må vi stå klare med flagg og alt mulig rart med. Ja, du mener det. Ja, det er akkurat som Olsenbanden. Da klarer vi med norske flagg. Denne skal bli interessant å ta over minste brua. Vis han. Jeg kommer på nå. Mm-hmm. Ja, kanskje du må kjøre rundt, du? Nei, den skal nå prøves. Kanskje du skal kjøre først over, og så skal vi skikke for meg lang vi går ut, og så se om det går bra. Neida. Jeg må bare... Han treffer bare et tog hvis det kommer, så det går bra. Jeg må bare tenke litt hvordan jeg skal legge av meg. Men ikke vel enn det, Otto. Han kommer til dette, nei. Oi. Ja, nå har du kjøpt gass. Nå er jeg nervøs oppe her. Nei, det er faktisk ikke. Nei, jeg synes det kjenner det lukta litt sånn halvvondt her. Nervøs i magen sin. Ja, det hadde vært det hvis den hadde fått tegnet hjul ut der før, tror jeg. Ja. Ja, da hadde jeg nok tenkt litt at det... Oi. Jeg er imponert, den der traktoren vi klarer å dra denne digre erver, det hadde jeg ikke trodd. Jeg vil moro og se hvordan det går på jordet etterpå. Ja, men det tek meg da. Skal vi ta så bare parkere denne her slik. Så kommer du til den. Nå har kunstene til Nils nå. Hvordan får dette? Det er sikkert lenge siden du kjøpte fisker nå. Ja, faktisk er litt av stønn siden. Ja. Der er du. Hvor brei er huksa du hvor breit dette bordet, hva? Var det ikke... Tror de snakket på at det var 9 meter i bredde? Ja. Dermed skal jeg vente til du har kjørt her under før du begynner å herve. Men jeg tenker da at nå skal jeg bare stelle meg klar, så skal vi ha en liten kaffekopp. Det er fint da. Jeg har fått det med kaffen min, så nå... Ja, det har ikke jeg. Nei. Så nå skal det bli en liten kaffekopp, og så begynner vi etter det. Ja. Så da, nei, men da, se oss med snart. Sånn. Åh, får vi ta og gå på walken, høre om disse gutta er på tur oppåt. Mats og Øyvind? Nei. Å nei, nei vel. Takk for den. Vi kan være på vei opp, Atel? Ja da. Ja, men det er bra. Driv på, da har vi akkurat passert brue. Du kan akkurat passert brue, ja. Ja da, begge to kom seg over like heile, så det er jo et bra tegn. Ah, godt tegn. Den brua der skulle vi fått gjort egentlig noe med, for den er litt smal, synes jeg. Ja, ja. Han har et utfordring i hverdagen, vet du. Ja, jo. Må jo det. Så må jo det, faktisk. Ja, hvordan fungerer treskeren? Jo, treskeren, han fungerer faktisk veldig bra. Ja, det er jo ikke den vi skulle ha, men vi har nå heldigvis fått lånt den. Ja. Litt. Problem å se noe akkurat i skogen her, så jeg merker jeg. Ja, du driver ned litt der, ja. Ja.
Gjør vi det? Helt nedi der, driver Nils, vet du. Se opp på karen. Men, hei gutta! Yes. Her er det noe. Er det noe galt med treskaren nå, enn? Nei. Jeg tror ikke han skal komme hit og se, jeg. Ja, ikke sant. Kjørt inn steinen et eller annet. Ja, helt sikkert. Nei. Gå og driv med du, da. Hva er det med nå, da? Driv inn i her. Der er du. Det er her. Ja. Han var i hvert fall ikke forsøk på gjemmen, da. Det skal jeg nå ha. Nei. Ah, jeg fikk noen vondt i leggen. Sprang jo rett inn i, da. Ja, ikke sant. Åh. Dette er en slags greie. Så gikk til jagge høl på broket med meg. Nei. Det er nye broka med. Det er nye broka med i alle fall. Nei, men da får vi ta på dem etterpå. Ja. Jeg ser på det, men det beste er at du får treska rundt der først og slipper kjøres rundt noen avlik. Det var det jeg hadde planen til. Det var akkurat det jeg hadde planen til, Mats. Håper ingen er bare rett bak meg. Neida. Tilfellet så får jeg fløtt hus. Nei da. Nå skal jeg bare lage litt snuplass her. Åh! Jagu, hva er dette vondt da? Plate. Ja, det tror jeg på. Nei, nå er det måneds sykemelding i hvert fall. Ja, jeg tror jeg blir sykemeldt til 14 dager ennå, så det er nei, det, nesten sikker på. Det har vi ikke tid til. Hva så? Nei, jeg må ikke sette på kruskontrollen, for det var jo vondt. Jeg prøver også å få jobbe meg rundt denne der litt nå, da. Jeg står her og venter med hengeren, jeg, altså. Jeg er bare nå for å plukke opp i hvert fall litt, for nå er det kommet ganske bra her, altså. Jeg er rett bak det, eller ikke rett bak det, men må jeg nesten si etter det. Ja, det er bra, da. Det er vatten der med, ja. Ja da, her er det bløtt. Ikke sett deg fast nå, er du snill. Å nei da. Skal du øve deg at det er det siste jeg gjør? Jeg tror ikke jeg skal plukke opp deg som ligger nedi der, for selv ikke. Det er ikke noe å si, problem. Det er noe da. Å, det er svært så mye vatten det var her da. Ja, hva er det jeg sa? Nei, men det må nok bare ligge der, det der. Jeg tror nok det. Og da får vi bare... Så kommer vi til å ødelegge. Så kommer vi til å ødelegge hele oppsamleren her, så det er ikke noe fordel det, altså. Nei, det skal vi ikke da nå. Jeg prøver å vri meg helt rundt denne buska, sånn at jeg får fløttet vekk slik. Ah! Nei, der kom du, ja. Ja da. Også litt mer plass her. Det jordet var ganske stort, gutta. Ja, større enn jeg trodde. Nei, vi blir ikke ferdige her i dag. Nei, det er noe helt sikkert. Det må ta i flere pulio, tror jeg. Ja, jeg har ikke nubbesjans å bli ferdig her i dag. Og jeg gidder i hvert fall ikke å kjøre til deskeren så lenge. Ikke fint å kjøre til deskeren, da? Ja, jeg har lyst til å gjøre litt annet enn bare å sitte og kjøre til deska, da. Ja da, det er mye annet jeg skal ha gjort. Men du, Mats? Jep. Du kan jo egentlig huke ut av hengeren litt igjen, og så kan du egentlig begynne å finne frem herved, du. Ja, det var det med. Det hadde han ikke lyst til. Nei, jeg hørte at han ikke hadde lyst til det, men det har han ikke noen av valg på. Ja, må legge vekk, du må nok legge vekk den der finen på telefonen, tror jeg. Nei, det går ikke an, det er så mye tøft. Ja, men nå skal du ikke se på noe så mye tøft. Neida. Du har endelig liksom lent meg gutt tilbake og sett meg skikkelig til rett inn i traktoren, vet du. Ja. Jo. Nå må den flytta på seg. Ja. Dette er...
Slaveri. For nå når jeg kommer på toppen nå, Øyvind, så tenkte jeg at du kunne få... Skal vi bytte litt, så du kan kjøre litt eska da? Kan jeg kjøre litt oppsamler? Ja. Ja, jeg skal ta så jeg bare får tømt den her nå, og så er det... Går det fint, det? Ja, ja. Det skal du få lov til. Sånn. Hei, hei, vatten. Nei, jeg fant Mats vatten. Åh, oh, det var nede på der, ja. Ikke kjør deg fast da, Mats. Neida, dette går så fint, så. Oi, sånn. Ja, det gikk fint, dette. Sånn. Det blir litt gøtt å kunne kjøre noe annet enn bare treskeren. Får du den der med deg? Heia, er det multitasking på høyere nivå? Jeg går ikke den der på hjul fremme? Ikke plogt. Nei, ja, men dette hjulet, det går. Det går her i stand, det er meg. Ja, men du... Ikke, dette. Nei, dette likte den ikke. Nei, men jeg fant den frem. Vær så god. Ja. Får du finne... Får du heller den bare... Sånn. Åh, skal jeg få kjøre masse. Da kjører du fint. Det er bra, han får kjørt skikkelig traktor, han. Med. Ja. Jeg kjører alltid fint, det, Øyvind. Og det... Jeg vet aldri hva som skjer på når den med... Ingen andre ser, vet du? Nei, nå var det noe med det. Men, vet du hva jeg skal ha med det nede i vattnet her, det? Oh. Må ikke blaute ut alt dette fôret, da. Hæ? Må ikke blaute ut dette fôret nå, da. Du! Ja. Sånn. Stå ikke i vegen. Nei, ikke når du kommer kjøret, Anders. Det er farlig, det. Ja. Nei, men da, jeg tror vi... Ja, men at han må jo ligge og tørke en stund uansett, dette, vet du. Ja, ja. Trenger ikke dynker. Jeg blir jo liggende seg litt av periode lel inne, for dette får vi ikke tatt i bruk enda lel. Vi har jo ikke noen dyr til å gi det fôret på, da. Nei, jeg har hørt noe når det kommer, forresten. Nei. Du, dette var du som tok det, tar jeg. Oi, sant. Ja, akkurat. Da skjønner vi det. jeg skal bare ta en telefon, jeg. Ta en telefon, du, Mats. Her var det stygg skråning. Ja, det... Det var ikke så artig å kjøre der, nei. Der trenger vi nok ikke å tenke på noe... Noe såing og slik, der tror jeg vi leter bare vei, da. Det å unngå den skråningen for langt. Ja, på peilene bare på herva der, altså får vi bare... Vi må ikke så langt ut. Nei. Det var 120 krøter, var ikke det du skulle ha? Jo, var det ikke det? Det er ikke, jeg er jo ikke alene om dette her, Dikkan er jo med på Dikkan dette også, Dikkan også, da. Så lenge jeg slipper å stå opp tidlig, så er det sånn for meg. Å, du skal nok, må nok opp tidlig, du med, gutt. Ai da. Jo. Han kan vri noe da, hva er 120 krøter mø skulle ha, da? Ja. Var det bedre, da? Det var det vi, var vi ikke enige om det? Det må du hukse, Matt. Nei, da blir det 130. Ja, greit. Jeg stiger deg. Ja, flott. Helt i orden. Ja, nå er jeg full. Ja. Nå må noen komme og tømme meg. Ja, men jeg skal tømme der, og skal herve, og skal sitte her. Nå er det mye her, altså. Kom igjen, da. I alle dager. Ja, for vi har jo et problem. Nå parker jeg med deg herve her, midt i plenen hos Nils, og så reiser jeg stein til henger. For en av dikkene må være med ned etterpå, så jeg får hente traktoren min oppåt. Ja, men kan det ikke gå da? Nei, dø!
Er du ikke like ung og sprek? Nei, du er vel kanskje gammel, du. Det stemmer. Ja, men nå får vi, oi, sann. Nå får vi kjøre det ned etterpå. Ja, men det er greit, det. Nei, for nå tenker jeg at når du nå, Mats, får tømt den øyven der, så skal vi ha oss en liten matbett, da. Ja, det hørtes godt ut. Da blir det egg og bacon. Alla Nils. Alla Nils, ja. Der var jeg full allerede, ja. Hvem er du med, da? Jep. Jeg er med forbi Mats på utsida der, tror du. Det blir trangt, men det går. Ja, nå vraker du ikke traktoren min. Neida. Oh. Kunne vel nesten kjørt rett frem der, tror jeg. Nei, kunne ikke vel. Ikke så bratt. Nei, men jeg tror jeg skal bare... Prøve å gjøre det normalt i dag. Åja, han skulle bare inn at han vet, og så sikre seg litt bacon. Ja, mest sannsynlig. Ja. Nei, men jeg må jo lage maten til de ikke meg, da, gutta. Ja, men da får vi reise bort, da, og så får vi ta litt mat. Ja, jeg skal tømme hengerne, og så blir det matbett, da. Og så skal jeg da få hente landlinjen da samtidig, etter vi har etter. Skal jeg vel fikse det? Da kan vi... For da har vi en traktor til opp her med å... Du kan nedkjøre litt her med meg da, vet du. Ja, det må til. Det må du. Åja, nå har parkert... Mats! Yes! Der. Du kan parke litt lenger unna døra. Og gi mat da. Se! Ja vel, det er greit, da flytter jeg traktoren din. Sånn, der og der. Sånn. Oi, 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 oi. Nei, men da skal vi ta en liten matbøtte, og så se oss med snart. Sånn. Nå ble de to karene bli da, vet du, for nå fikk de mat, og... Hva er gøtt? Ja, bestandig gøtt med... egg og bacon. Altså, den som parker denne landlinjen der, han dere der skulle jeg takke en liten sånn alvorsprat med. Å, skulle du det? Ja, da får du, ja. Da får du komme igjen, da. Nei, jeg skal kjøre hele den i, altså. Nei, nei. Men ja, når det gjaldt landlinjen, Øyvind. Ja. Ja. Tenker jeg kjøre den ned til deg nå etterpå. Ja. Så du får godt over disse lysa på den, og... Dette der styret der, da. Ja, det... Jeg har allerede Vørestad handlet inn, holdt på å si, til å få montert på det som skal monteres på. Åh, nydelig. Takk skal du ha. Nå rygger du på din egen traktor her. Hva du... Makan. Makan, altså. Men, jeg får et lite dilemma da, hvis traktoren blir stående et par dager. Ja, for jeg har ikke fått min andre elland, så... Nei, men jeg har trillet på det og spaet, så det skal gå fint. Hei! Nei! Hei, nei, men hvis du spør veldig fint og lager knakende god middag i dag, så skal du ikke se bort ifra at det kanskje er muligheter for at du kan få låne verslemassen sin. Ja, ja. Nei, men jeg har bestemt for en veldig god middag i kveld også, så det går fint, det. Nå gleder jeg meg. Skal vi se i morgen da, det blir traktor på den, ikke? Ja, nå blir jeg spent. Ja, det er jeg med. Jo, men da lurer jeg på, skal jeg begynne å ta der, tror jeg? Ja. Kan ikke se bare begynne. Jeg håper ikke det har vært for mye skremme på traktoren min nå. Neida, det fikk seg en liten en i nasen, men jeg tror det gikk bra. Ja. Burde du må bytte... Deksle på grill og litt dekk med det. Det er jo ikke annet. Ja, men da får jeg sjansen til å oppgradere til LED, da. Ja, ikke sant? Ja,
Ja, men det blir knakende bra, vet du. Og bruk litt peng. Fisann! I tilfelle Nils lurte, så trenger han ikke ta med seg buskud når han skal herve. Det er bare slik, det... Du skal ikke si hva du skal gjøre, altså, men jeg bare tenkte kanskje litt lettere hvis han ikke tok deg med seg. Det har vært litt smalt her. Nei, men tenkte jeg skulle prøve så jeg slapp å ta med noe og ta det du skulle ta med deg da, vet du. Ja, ja. Tanken var god, den det skal ha, den. Så var det en busk som var litt lenger ut i forhold til det jeg beregnet meg på. Ja, ja. Det er egentlig mange busker som er litt ut her, synes jeg, som ikke skal burde være så langt ut. Kanskje vi skulle take oss og få høgg ned noen busker her med en dag? Ja, virker litt slik ut da. Det blir ikke i dag, altså. Nei, det blir ikke i dag. Så det blir det ikke. Men, nei gutta, skal vi ta kvelden kanskje? Ja, kanskje. Ja, klokka har begynt å bli ganske mye, og det er jo første dagen vi skikkelig prater mappet da. Eller på denne plassen, mener jeg. Men så må vi klare å ta den av landin inn nå, da. Forsiktig med landin inn. Nei! Klarer det ikke å ta noe, vet du? Nei, men det er bra, da. Kan egentlig stoppe der, da. For da tror jeg da at vi fortsetter her i Mørgo. Kan jo egentlig du, Øyvind, bare ta med deg landet dine ned etterpå, når du skal ned? Det kan jeg gjøre. Da kommer den til hengeren også. Ja, der ja. Det gikk da. Kjører nesten på hengeren. Kom. Så. Har du laget middag til disse to her da? Ja, det synes jeg. Ja. Ja, da er jeg spent på hva det blir. Ja, nå du får bare vente og se nå. Det er en liten hemmelighet enda. Sats på at det ikke blir noe som har like, håper det ikke blir noe å legge brennerslene etter noe som har bak huset her. Nei, nei, nei. Det er ikke noe slekt å slappe helt da. Nei, men da var denne dagen jaget meg godt egentlig litt vel fort, som vanlig. Så tenker jeg nok det at Mats var så flink sist gang, så da kan han få lov til å ta æra på i dag også, avsluttet. Ja, ja, men kan jo gi deg et nytt forsøk med. Så da kan jo Landini racerkjører og garspilot Nils få takke for seg først. Takk for i dag, folkens. Og så kan multitalent og mekanisk ekspert på denne lille avdelingen, Øyvind, få takke for seg. Takk for i dag, folkens. Og da, som kongen på haugen som står at bare da, så får jeg med å si takk for i dag, folkens, og ikke minst frem til neste gang. Møt her last.